I denne videoen skal vi snakke om ulike typer mikrofoner. I denne videoen nå så har jeg på meg en video som heter Saramonic. Det en liten mygg som du ser festet helt så nærme munnen min som mulig. Men vi passer på at ikke tøy eller smykker kommer inn og lager vibrerende lyder i nærheten av mikrofonen min. Nederst så har jeg en liten trådløs device som sender trådløst lydsignal til kamera som filmer meg. Dette her en profesjonell løsning, selv om denne løsningen ikke koster så alt for mye. Det som fint, det at jeg slipper en ledning som går fra meg til kamera. Dette kalles en mygg, og løsningen med å bruke en mygg, det kan du få til ganske rimelig. Ved å for eksempel gå på Biltema, så får du en myggmikrofon som fungerer greit til rundt 300 kroner, men da en relativt lang ledning mellom deg og kamera. Men du mister jo ofte muligheten for å bevege deg rundt og så videre i forhold til når du snur deg. Det som fordelen med en myggmikrofon i forhold til en stasjonær mikrofon, det at vi ofte får forskjell i lyden hvis vi vender oss bort fra en mikrofon. Så du vil høre forskjell i lydkvaliteten, men det gjør du ikke nå når jeg bruker en mygg. En annen type mygg som vi bruker en god del av, det røde. Her har vi et eksempel på en mygg som vi fester på intervjuobjektet. Intervjuobjektet setter denne lille senderen. Den setter den i bukselinninga eller noe sånt nå. Gjemmer den ofte bort. Og så hos kamera, eller datamaskinen, eller iPaden som tar imot disse signalene, så plugger man inn denne mini-jack-ledningen, som denne lille ledningen heter. Ikke alle devices har dette her, så for eksempel hvis jeg skulle koblet denne devicen til min mobiltelefon, så måtte jeg ha en overgang slik at jeg kunne få i dette tilfellet mini-jack inn på lightning-inngangen på min iPhone. Hvis jeg hadde hatt for eksempel en iPad, så måtte jeg bruke micro-USB og så videre. Så mygg å foretrekke hvis mulig. Men det ikke alltid vi har tilgang til det, og da skal vi snakke om litt hvilke andre muligheter vi har. Både mobiltelefonen og min bærbare PC har en innebygd mikrofon. Og de fungerer i og for seg godt i et rolig rom som vi i nå. Men begynner jeg å skrive masse på tastaturet, så det jo litt dumt for denne mikrofonen som står øverst på skjermen her. Akkurat nå så hørte dere også komme fram en maskinlyd som også da lett kommer med i opptaket. Da jo en del som velger å bruke eksterne webkameraer, og det jeg absolutt å anbefale. Og de også veldig gode mikrofoner. Og fordelen med de at disse mikrofonene som ofte sitter ved siden av kamera, at de da ikke koblet fysisk til den datamaskinen som du eventuelt trykker på tastaturet på. Min personlige favoritt gjennom mange år min Blue Yeti. Dette en mikrofon som kobles til datamaskinen med en USB-kontakt, altså ganske så enkelt. Denne Blue Yetien kan enten kobles med USB, eller så har den mer profesjonelle XLR-løsningen under. Den kan altså brukes på flere forskjellige måter. En ting jeg vil legge vekt på i forhold til en slik type mikrofon, det at den beregnet på at du skal være veldig nærme. Denne her for eksempel skal du befinne deg 15-35 centimeter unna når du spiller inn lyd. Ikke en halv eller en meter unna, det på en måte ikke den mikrofonen laget for. Den har også forskjellige typer innstillinger. Det vil si bakpå her så har vi hjertet, som da i dette området mot fronten og i en hjerteform foran. Lyd som skjer andre steder rundt mikrofonen forsvinner. Et åttetall, da kommer den rett forover og rett på andre siden. Med rundgang så vil den komme rundt fra alle kanter, for eksempel i en rundebordsdiskusjon. Problemet alltid at når folk snakker med forskjellig høyde eller befinner seg i forskjellig avstand fra mikrofonen, så blir det forskjellig lydkvalitet og høyde på de forskjellige intervjuobjektene. Denne type mikrofon, den ikke ment for å snakke
sann. Den ment for å snakkes forfra, og så bruker man ofte en type sokk som vi setter oppe på mikrofonen. Spesielt hvis vi utendørs for å få bort vind, og da også noe med såkalt spyttelyder, sånne lyder som vi gjør på denne måten, og det lurt kanskje å snakke litt over mikrofonen, men alltid ha den så nærme som mulig. Så jo da spørsmålet, skal mikrofonen være med i bildet? Gjør det noe eller ikke? Hvis den ikke skal være med i bildet, så det altså så nærme som overhovedet mulig, og helst ikke mer enn 35 cm unna. Som på alle andre mikrofoner, så det sånn at man har noe som heter gain. Der stiller man inn hvor mye output det skal være. Og på lydmetere så skal den absolutt da ikke touche opp mot rødt. Gjør vi det, så får vi overstyrt lyd og dårlig kvalitet på lyden. Vi befinner oss nå i vårt studio på Høgskolen i Østfold i Halden. Og i dette studio så bruker vi vanligvis dette speilreflekskameraet til å spille inn lyden vår. Og vi bruker da en såkalt shotgun-mikrofon, en røde mikrofon. Her ser du at vi har på denne sokken som ligger på utsiden av mikrofonen, for å ikke få på støyende lyder som ellers kan komme med vind og menneskelig stemme. Det som typisk for en shotgun-mikrofon at den skyter rett forover. Og den fungerer i og for seg greit også på avstand, men det vil være sånn at den skal pekes på den som snakker. Ofte har du sikkert sett profesjonelle lydproduksjoner. Da står det en mann med en lydbom og holder en mikrofon som peker på intervjuobjektet. Ofte så det en shotgun-mikrofon, og den basert på for eksempel kan settes opp på et stativ som dette, som peker opp og ned på intervjuobjektet ovenifra. For det handler jo alltid om at mikrofonen skal være så nærme intervjuobjektet som mulig. Denne type mikrofon koblet til via det vi kaller for en XLR-ledning, altså en profesjonell lydledning. Det fordeler og ulemper med den. Fordelen at det høy kvalitet. Ulempen at den trenger en ekstern strømforsyning, og en spesiell da overgang, gjerne XLR-inngang også i andre enden, mot datamaskinen eller videokamera. Dette en Shure-mikrofon koblet på en boom-arm. En boom-arm kan du si egentlig på en måte det du har på en kontorlampe. Og du får da stor bevegelighet i forhold til å kunne flytte denne mikrofonen. Også denne mikrofonen da et profesjonelt system med XLR-tilkobling og må ha egen strømforsyning. Så må du også trykke på gain og stille de forskjellige innstillingene på forhånd. Det som lurt når du kobler til med denne type mikrofoner å kunne høre gjerne på forhånd på lydkvaliteten og se det på meteret at lyden blir god mens du gjør opptak. Hvis du ikke har mulighet til det, så det alltid lurt å gjøre et prøveopptak for å se om lyden ble god. Denne type mikrofon bør alltid selvfølgelig plasseres så nærme som mulig, men akkurat denne kan like godt stå sånn som sånn i forhold til å få inn lyden. Og dette opp til typ sånn som talkshop-verter har, og da det ofte vanlig at en sånn type mikrofon den får lov til å være med i videobildet.